Vi i ungdomsrådet i Øvre Eiker synes det er viktig med ting som bedre psykisk helse, skoler med nye bøker, bedre ventilasjon og varme dusjer, og at bussene går oppe. Hva synes du er viktig for at det skal være bra å være ungdom eller barn i Øvre Eiker kommune? Si hva du mener på sammenskapervid.no.